Heisan og håndsan, da faller alle rart. Jeg kjenner jeg blir nesten rørt. Du, så koselig dere har det her. Hva sier du det, Janne? Det var langt vekk. Tenk, nå er det endelig 1. desember, Asle. Ja, gå an, vi har ventet på den dagen. Vi har ventet, og nå skal vi holde det gående i 24 dager i strekk, og jeg håper du vil se på. Episoden legges ut klokka 5 hver dag, og de foregående episoden kan dere når som helst se. I dag blir det 1. desember. På julaften, derimot, så stender vi opp tidlig, allerede klokka 6 på morgenen. Ja, ja, du vet, vi har gledet ikke noe enormt, og spesielt du, Einar. Du er jo i overkant glad i jul. Ja, jeg pleier jo å ha 8 søndager i advent, for jeg vet. Så derfor er november aldri trist og grå for meg, for da er det lille julemåneden. Og oktober er bitt lille julemåneden, så det er jo just det en gjør det til. Hver kveld skal vi ha en nissegjest. Etter det så kommer det en ubunden gjest. Det er litt av hvert av ubunden gjester som kommer, det kan jeg love dere. Nå er dere advart. Så skal vi kaste glans på lokale bedrifter. Vi skal ha noen gode råd og tips, og til slutt så ender vi. Så er det en litt sær fyr på en udedo som sitter hver dag fra 1. desember til julaften. For vi håper at han holder ut. 24 dager på en udedo høres heftig ut. Men takk for at du kom og ser på nå. Jeg håper du blir med oss i hele adventstida. Det blir et vanvittig flott nisselotteri med vanvittig fine premier. Der du har vipsa penger og er med 24 ganger. Vinner flotte premier fra de lokale bedriftene. Men her har det kommet en gave. Det er det jammen. Og lapp på kassen. 1. desember stender her. Og her stender noen på baksida. Da får vi se hvem som er inne her. Hun er dronninga på sin egen holme. Oi. Ha, snakker vi Wenche Foss? Ja, det må det minst være. Ja. Hun har flere båter enn de fleste. Hun er et arbeidsjern som stiller opp der det trengs. Hun trør til på dugnad uten sure miner. Det er bra. Hun er gjestfri og tar gjerne imot TV-personligheter og kjendiser på overnatting. Skal si. Dette er ikke noe B-lag. Nei, hva hennes egentlige navn er, det er det få som vet. Ja, vi må bare banke på. Nei! Nei! Tutti! Tutti fra Korshavn! Korshavnsvar på Wenche Foss! Korshavns egen diva! Korshavns dugnadsdag! Nei, hva i all verden? Hva i all verden, ja. Ja, for hun er jo i børsdag, ikke det i dag? Jo. 1. desember, det er jo ikke rart Tutti kom her i dag, for hun er børsdag på denne herlige dagen. Er du noe imot at vi feirer børsdagen for deg? Nei. Så herlig. Hvis du kommer deg ut... Åja. Vi kjører litt boble her nå. Nå kjører vi alt. Det enklere ofte det verste. Da, Tutti, forslår jeg at Asse tar boblene med, og så kommer du bort og preker vi litt. Ja. Ja, tenk at vi beibet i børsdagen din, Tutti. Ja. Det var jo koselig. Ja, og du har vel åpent hus på Holmen i kveld? Ja, ja. Svinesteg og surkål og hele greia. Alle kan komme. Nei, dere har hørt det. Alle i håp kan komme til Holmen i kveld. Det blir gratis transport frem og tilbake, for du må nemlig i båt for å komme til det. Ja, det må du. Det vi må ha. Nå har vi jo en påhenger, men før hadde vi jo robåt. Så når du har en ny vaskemaskin, så er det en hel jobb? Ja. Men dette trives du med? Ja, jeg har jo bodd der snart i 50 år, så... Men Tutti, du er jo unektelig et arbeidsjern. Du har jobbet på butikken, du har jobbet dugnad, du har stått på for korsene, har du midt i hjertet, stemmer ikke det? Jo, det Hvorfor? Stemmer. Jeg liker meg i Korshavn. Jeg kommer fra Lyngdal, men jeg flytter jo til Korshavn, bodde mest i 50 år i Korshavn, og det er mitt hjerte nær Korshavn og butikken. Hvorfor er butikken viktig? Det har alt å si at det er butikk i Korshavn. For hvis det ikke var butikk, så var det ikke levende som bodde der ute. Da kunne du bare flytte inn til det. For det er klart, dere hadde postkontor, dere hadde skole og alt. Dette er nå for lengst vekk. Ja, nå har vi jo ingenting. Nå har jeg kun butikken. Er folk gode til å støtte opp på butikken? Ja, både og. Ja. Korsene er jo en perle spesielt om sommeren. Da merker dere at det er et litt annet liv der ute i havet. Ja, selvfølgelig. Da har jeg den fordelen når jeg bor på Holmen, så jeg ser bare folk som gjenger på andre siden. Jeg heter ikke inn til meg. Nei. Men du er jo på en måte Korshavns egen diva, det må jeg jo si. Det er jo Wenche Foss i Korshavn. Det er det jo ingen tvil om. For folk forbinder deg med Korshavn. Du har kjempet for butikken, du har vært med i alt som er med dugnad. Blir du ikke trøtt og lei?
Nei, jeg gjør ikke det. Jeg synes du må legge ned noe velvilje hvis du skal få det til å fungere og få at det skal være greit i korset. Så bra. Når Einar sa vi må ha Tutti, så tenkte jeg, hvem er det? Jeg kjente ikke det. Jeg visste sånn noen under hvem du var, men det er navnet Tutti. Hva er det? Det er et kallenavn. Og det har du hatt noen? I alle år. I alle år? Ja. Hva er det du egentlig heter? Jeg heter Rutt. Jeg synes Tutti var vel så fint. Ja, det synes jeg jo. Ja. Men du, nå er det jo bursdagsfeiring, og vi har masse nissebarn her, og Steinar Bjørnsøl, han har jo en rusten og god stemme. Så vi vil gjerne synge bursdagssangen, og så har vi bakt, nissejenta Ingeborg har bakt en liter kage til deg. Oi! Så den kan du ta med deg hjem. Ja. Skal vi synge Happy Birthday, og så lurer jeg på om det er en nissebagge her som vi kan få litt... Nå må vi ha litt sovebobler, ja. Vi må ha litt kage, og vi må ha litt fyrverkeri for bursdagsbarnet Tutti fra Korshavn, som har bursdag i dag. Er dere klar? Happy birthday to you. Happy Tusen takk. Birthday to you. Happy birthday to Tutti. Happy birthday to you. Det er jo herlig! Det enklere ofte det verste, Tutti. Det er herlig. Men du, hvordan tanker er du om jula og sånn? Er du et julemenneske? Er det torsk? Det er torsk, ja. Og hummeren, hvor tid kommer den på fôr? Første jula på frokostbordet. Aha. Og da er hele familien, både unger og barnebarn, og... så da er vi jo mange 20 stykker. Når jeg kjører forbi deg på sommeren med båden, så er det jo sjeldent å se at det bare er en. Det er som regel sånn cirka fra 10 til 15 mennesker der. Ja. Du er jo en magnet. Ja, de liker å komme hjem. Ja, og ikke bare dine egne, men jeg ser mange som ikke tilhører deg jo. Ja. Så det er one big happy family, og du har dørene åpne. Ja da, det er samlyst. På sommeren så er det et veldig godt liv. Men er jo du vant til å gå blant kjendiser og sånn. Du hadde jo besøk av disse her Tørnqvist og... Og Ramm. Ja, og de holdt på å si, sov du med? Ja. Nei, var de i samme seng? Nei, nei, de så... Så galt. Det var ikke så galt, nei. Så Sten Inge ble ikke stemt ut? Nei. Sten Inge ble ikke stemt ut, dere hørte det. Han er med. Men var det herlig? Ja, det var koselig, og det var veldig artig. Så bra. Ja. Men hva med oss selv komme på banen? Jeg tenker jo at Tutti på farmen måtte ha vært en ypperlig idé. Har du noen tanke om det? Ja, Line drev jo butikken i den tiden da, når det var. Men, og hun mente på at hun skulle melde meg på farmen, men da sa jeg nei. Men det kan ikke du bestemme, for jeg tror vi lager en Facebook-gruppe sier vi som vil ha Tutti på farmen. Det skulle bare mangle. Men tusen takk for at du kom. Jeg har en ramme i hvert fall, så hadde jeg den. Men den har vi tostet vekk, men det gjør ingenting, for nå kan du ta på deg den, og så kan du hilse inn i kamera til noen som du ønsker god jul. Ja, da ønsker jeg alle som ser på meg, og særlig korsvannsfolk, som jeg har veldig godt forhold til, og barn og barnebarn. Og mann. Så bra. Og glem ikke mannen. We wanna wish you a Merry Christmas! We wanna wish you... Takk for i dag på denne bolken. Vi gikk rett over til en ubuden gjest, og det kommer til å bli en heftig opplevelse. Vi ses! Ja, det er herlig å komme her på jurtoppen, jente. Nå er vi flyttet inn og skal være her hele 1. desember. Det skal bli masse gjester og masse gøy. 1. desember er en av de flotteste dagene de er. Håper Tutti for en fin bursdag. Det var gøy å møte henne. Nei. Hallo der. Hallo. Nei, det var noen fine bodden. Jeg kommer fra Setesdalen. Har dere hørt om Setesdalen? Nei. Kom og sett deg, og hvem er du? Er det du som er Anstein? Jeg er Salve Rygnestad. Salve Rygnestad fra Setesdalen, er de fra Valle, eller? Nei, jeg kommer ifra Rygnestad. Det er der jeg kommer ifra, ser du. Og, men du er med koffert, ja? Ja, for du ser det at...
jeg er jo interessert i å finne meg et kvinnemenneske her nede i Lyngdal. Hvorfor i Lyngdal? Nei, der er ikke noen kvinne igjen der oppe i Setesdalen. Alle er brukt opp. Og jeg stiller ganske store krav til når jeg vil ha meg en kvinne. Men hvorfor kom du her på Jurtoppen? Nei, jeg hørte der skulle være noe ledige plass på en utedå her nå i jula. Og da tenkte jeg, ja, vil du ha kvinnfolk, så får du bo om det så er på en utedå. Det får være så at jeg får prøve å få noe søvn og noe der nede. Og så håper jeg at det kan komme et kvinnemenneske etter hvert som kjenner sin besøkelsestid der. Ja, dette tror jeg kan lett gå godt. Det så jo fristende ut, så er dette nærmest en sånn, du søger, for nå er jo vi inne på sånn at en del folk ser dere, søger du egentlig da et bekjentskap? Ja, jeg søker. Jeg håper det kan... Du kikker inn i kamera også. Jeg håper det kan komme en kvinne til meg her på utedåen nå før jul, for alle på Rusta, de er oppbruket, og jeg vil ha noe som ikke som er nytt og frodig og feil. Jeg stiller noen krav til dette kvinnemennesket der, så jeg vil ikke ha hva som helst. Nei, og dermed så blir vi med som litt en sånn kontaktannonse her 1. desember, så hvis du ønsker å skrive til Salve Rygnestad. Bare skriv, ikke sitte og vent på hverandre. Så kan du sende brevet ditt til Salve Rygnestad, Jurtoppen 4580 Lyngdal, så vil postbudet ta det fram. Men du mener altså at vi skal gi deg utedoen til boplass disse desemberdagene? Jeg har ingen problemer med å sitte på en utedo hvis det ender opp med et kvinnfolk. Ja, jeg tror det kommer til å gå veldig fort, så det er sikkert, du er sikkert ute etter et par dager, tror du ikke det? Ja, det er ikke godt å si det, men jeg sier om det så må være helt til julaften. Jeg tror vi får hjelpe denne her Salve Rygnestad. Du får reise deg opp, jente, vi får vise den utedoen. Det er denne veien. Denne veien, Salve. Er det langt å gange? Nei da. Det er ikke langt. Det er her, ja. Det skal det. Ja, skal det. Ja, der. Der skal det nok enda opp med kvinnfolk. Det ser jeg. At her var en gammel plass. Nå må du gå forsiktig. Ja, skal. Det er bare denne veien, ja. Ja, de må jeg si også så fine bånd. Ja, men de skal ikke bo på utedoen. Hva sier du det? Nei. Men er det noen fine kvinnfolk her i Lyngdal? Nok av det. Ja, for det er ingen plass der kvinnfolkene er så fine som i Lyngdal. Nei, du sier det, ja. Nei, men da er jeg kommet til rette plassen. Skal jeg bo? Da har vi altså, her er utedoen, og jeg sier vær så god, Salve Rygnestad. Du skal hermed få lov å låne utedoen vår så lenge du måtte ville, men jeg håper jo at dette kan gå fort. Jeg håper jeg finner en kone her. Ja, ok, det er bare å gå inn. Ja, det var fint det, ja. Ja, så snakkes vi. Ja, det var hjelp, ja. Ja vel, da har vi altså fått en gjest. Jeg håper det var bare et par dager eller to. Det må jeg si, vi andre får bruke skogen til do. Vi takker for dere her nå og setter over til kveldens lokale bedrift. Det er herlig med 1. desember, det er i grunn min favorittdag, for da er det mest en lørdag, som jeg sa, en uke i strekk. Og vi starter denne dagens bedrift med en skikkelig sprudlende flott dame fra Kvinnesdal, bosatt i Lyngdal, Tove Leksbø, velkommen. Takk skal du ha. Det er så herlig å treffe deg, da blir jeg alltid i godt humør. I like måte, Einar. Ja, takk. Du driver med hva? Jeg driver med blomster. Ja, og det er din lidenskap. Det er min lidenskap og hverdag. Ja. Si. Ja. Du er utdannet blomsterdekoratør, og jeg vet at du har nevnt ordet passion. Fortell litt om det. Passion er jo det som driver, altså det som gjør at en har lyst. Og jeg har nok veldig passion for butikk, fag og ikke minst kundene. Ja. For å komme inn til det skal være en god opplevelse.
Ja. Det vet du. Det er veldig viktig. Ja. Ja. Nå er det jul på Selandsblomster, og jula er vel litt annerledes enn sommeren på Selandsblomster, enn 17. mai på Selandsblomster og sånn. Fortell litt om det. Jula er jo en høytid for oss som er... det skjer mye på veldig kort tid. Ja. Vi har jo et hav av ordre som skal ut og glede folk i jula. Og det betyr at vi må stå på fra tidlig på morgenen til sent på kveld. Du selger jo kaktuser. Ja, ja. Hva synes du om vår levende kaktus her? Hvor mye tenker du betalt for han? Ja, han kan du få på utsida hvis du skal ha kaktusuger. Ja, gjerne. Så kan han stå på utsida. Det er masse sånne tannpirkere, og det ser egentlig veldig bra ut. Ja, nydelig. For trender, er ikke kaktus litt inn? Kaktus er inn. Lettstelte planter generelt er inn. Og folk deler og selger på planter, ja, altså ja. Planter med disse gamle bestemorplanter med sånne rosa blad og sånn. Ja, koleos og alt mulig av det som har vært inn for 30-40 år siden, det er plutselig trendy igjen nå. Og nå er vi til på tørka blomster igjen. Ja, ja. Det er, nå er vi inne på å faktisk mikse litt tørka sammen med det friske og fine. Ja. Så det er hyggelig. For da ser jeg før meg at jeg kan igjen begynne å tørke rosene og ha de oppe på skarbet sånn i ca. 450 stykk. Ja, hvis du har lyst til det, så får alle det. Ja, men jeg tror kanskje ikke det. Du, Tove, hva er din favorittblomst? Hva pynter du julebordet ditt med? Mye rart, egentlig. Jeg elsker jo natur, så det går mye kongler og natur. Men den fineste jeg kan tenke meg, det er helleborosen. Og kjent som juleroser. For det var fint du sa julerosa, for helleborosen har jeg aldri hørt om. Julerosa, det ser jeg før meg at det er sånne som kan blomstre ute på utsida selv om det er frost. Ja, da de kommer opp gjennom snøen og viser seg. Ja? Ja, de er flotte. Så denne enkle kvide blomsten, den er du glad i? Ja, kvid, rosa, lilla. Ja. Men du er kreativ? Det vil jeg si. Og da, dermed kan du egentlig bruke det meste. Ja, jeg kan det. Da ønsker vi at mange må besøke Tove på butikken. Det håper jeg. Ja, du skal få et smil på kjøpet, det er jeg helt sikker på. For dere er en god gjeng. Ja, det er vi. Og mottoet mitt er, uansett hvem det er som kommer inn den døra, så skal du behandle henne, eller han, som en dronning. For du møter folk i både sorg og glede. Det gjør jeg. Og det er jo en av gavene jeg har, egentlig. Og kan få lov til å være med kunden i løpet av hele livsforløpet. Ja. Fra fødsel til konfirmasjon og til... Det er flott. Bryllup og død og alt. Og være en rådgiver. Ja. Du, Tove, du har gitt en gave til nissenatteriet, det er vi glad for. Det er to flotte lerkekranser. Det er det. Ligger de klare å vente på det? Åh, de ligger og venter, ja. De var kjempefine, så det kan dere pynte med og ta lys på dem hvis dere vil. Åh, ja. I tillegg så skal vi nissen på Jurtoppen gi en gave som heter Julefest på Jurtoppen. Da skal dere komme opp her. Vinneren kan be med seg inn til 9 venner. Vi lager grøt, vi lager quiz, vi lager underholdning og vi lager høy nissefaktor. Så jeg gleder meg til du som vinner den, til en kontaktmarker, så finner vi en dag. I tillegg så har Rema 1000 gitt 24 store flasker med julebrus. Yes. Så da kan jo det bli en egen julekalender. Du drikker 1,5 liter hver dag. Tove, er vi klar for å trekke vinneren? Ja! Da hiver jeg litt snø på deg, og så sier vi, nå trekker vi dagens vinnere på Nisselotteriet. Det ble 3 heldige vinnere. Fantastisk. Kjenner du Øyvind Berntsen? Ja. Han driver Kiwi nede i Agnefestveien, og du vet, han spanderer hele maten på den julefesten vår. Så han har jo vært med. Fantastisk. Det er utrolig hva dere har stilt opp her, det må jeg si. Men du, Tove, nå er det bare 1. desember, og vi kan ikke ønske folk god jul, men en god adventstid kan vi ønske dem. Det kan vi. Jeg har med meg en liten konfekteske. Jeg skulle ønske jeg kunne si at du skulle få to, for det skulle du så gjerne fått. Men akkurat nå vet jeg at jeg kan ta fram den røde siden som kan gi ting videre. Hvem synes du at du skal gi denne konfekten til som fortjener den på en spesiell måte? Nå handler jo jula om det barnslige, magien og alt det gode, tenker jeg. Og det er vanskelig å gi det til bare en person. Men hvis du må?
Da har jeg faktisk lyst til å gi den til en som heter Einar, som har stått i bresjen for veldig mye fint nå før jul, og som har et fantastisk stort hjerte. Så han fortjener et hjerte. Vær så god. Tusen takk. Det var rørende allerede 1. desember. Jeg visste ikke om det. Med dette, takk for at du kom, Tove. Bare hyggelig. Til dere på Jurtoppen. Da setter vi over til første episode av vår føljetong, Jul på utedoen. Hei, jeg heter Ivar Lindahl. Jeg er banksjef i Sparebanken Sør i Lyngdal. Og vi har fått lov til å være hovedsponsor av dette flotte arrangementet Nissan på Jurtoppen. Og det er vi veldig stolte av å få lov til å være. Som lokalbank så er det et privilegium for oss å få lov til å være med og bidra og støtte gode lokale initiativ. Og arrangementet Nissan på Jurtoppen, det er jo et initiativ som lokale ildsjeler har stått i bresjen for og skapt et flott engasjement som har vært med og engasjert hele Lyngdal. Det setter vi veldig pris på, og det er gledelig for oss å være med og sponse dette prosjektet. Gjennom julekalenderen som skal gå gjennom desember måned og frem til selveste julaften, så vil dere oppleve hver dag å få et tips, et lite innspill fra bankens dyktige rådgivere. Og på den måten så vil dere bli kjent bedre med den enkelte rådgiver, og dere vil bli mer kjent med banken og hva slags produkter og tjenester vi har å tilby. Så er det sånn at vi har også kjøpt to billetter på denne unike restauranten Under ut på Spangereid. Og litt lenger ut i julekalenderen så vil det bli trekning av en heldig vinner som kan da kose seg ut på Under. Men det kommer vi tilbake igjen til når vi nærmer oss selveste julaften. Da er det sånn at jeg vil bare få lov til å ønske hver eneste en av dere en fantastisk flott adventstid og førjulstid. Og så ses vi på julaften. Ja, hei alle sammen. Nå har jeg beveget meg her til juledoen, eller utedoen som det heter. Og jeg lurer på om han her nyinnflyttet har kommet på plass. Jeg tror vi skal sjekke og så se. Hva er det nå? Kan det være noe kvinnfolk, tror jeg? Hei! Er det alt kvinnfolk som kommer? Nei, det er ikke kvinnfolk, det er meg som bor her. Jeg skal ikke ha noe. Jeg skal ikke selge lodd. Jeg bare lurte på om du hadde kommet på plass. Har du sett den fine utedoen der jeg skal være nå fremme? Den var veldig flott. Jeg håper du er fornøyd. Fornøyd med den utedoen. Altså, her fenger en sånn sopleime her. Jeg må feie, du vet, det må se noe ordentlig ut. Å, det er jordetre her. Jeg er jo ikke noe glad i den jordet, men jeg må se, jeg forteller det til Jose her. Vi får gjøre det beste ut av det, vet du. Det er mye strev med denne jule. Jeg kan ikke si jeg liker det noe særlig, men hvis det kan munne ut til kvinnfolk, så er det jo verdig. Men jeg vil ikke ha hva som helst. Det må være noe ordentlige greier. Det er ikke flere i Setesdalen. Ikke som jeg kan bruke, i alle fall. Nå pyntet det treet der. Det er et fint tre. Jeg tok med meg noen pynt der oppe for rysta. Og så tenkte jeg, det er jo kubøyen her, så vi hiver på den, tenkte jeg. Det er jo et vakkert dyr. Så den. Og så håper jeg at det kommer noen kvinnfolk i løpet. Jeg skal jo være her nå fra første og utøve mot juleptan. Nå, det kommer noen. Nei, det er tomt. Jeg kan ikke skjønne deg. Jeg er jo en veldig kjekke kar, men det får bare være. Jeg får bare gå inn etterpå doen. Det er ikke sikkert når jeg ser oss i morgen, men jeg er nå her i alle fall.
Men, oi, vi ses i hvert fall i morgen. Jeg er helt sikker på det. Nissan på Jurtoppen er tilbake. Episoden legges ut fra 17:00. Og så vil vi gjerne gratulere Pål Nepstad, Konsmos storsønn, som har bursdag i dag, 1. desember. Gratulerer! Vi ses i morgen på Nissene på Jurtoppen. Oh.